Hei og velkommen til en ny Q&A. Jeg tenkte å svare på noen spørsmål som folk har spurt meg, så la oss egentlig bare starte. Vil du satse på YouTube på full tid? Nå er det slik at jeg jobber med YouTube på full tid allerede. Jeg ute hver dag og filmer episoder for dere. Jeg redigerer et par timer for at videoen skal komme ut i riktig tid og det skal se bra ut. Så ja, jeg vil satse på YouTube på fulltid. Hvilken YouTuber ser du på? Jeg husker ikke navnet på det, men jeg ser jo så klart på mine venner sine YouTube, som for eksempel Daniel Cholino, Tobby, Gutterommet, Bootram, Truls og videre. Men bortsett fra det så ser jeg veldig mye på kamerautstyr, altså jeg ser veldig mye på kamerating, så det det jeg ser på YouTube. Kan du legge ut video der du spiller Overwatch? Jeg har ikke lyst til å ha en gamingkanal. Jeg en vlogger, så jeg vil helst ha mer en vloggestil, men jeg livestreamer jo hver lørdag oftest, og der det fullt mulig at jeg spiller Overwatch. Fly eller bil? Ok, fly eller bil, altså begge to er jo kul. Bil kan man kjøre rundt på bakken, og fly er jo oppe i luften, klart. Jeg en flygeek, fordi mine foreldre jobber i SAS, og jeg har spilt mye flysimulator, men jeg har også lyst på bil, men hvis jeg måtte velge mellom fly og bil, så hadde det nok blitt fly, og da hadde det blitt en Boeing 737-800, for det favorittflyet mitt, i hvert fall. Hvis jeg ser deg ute i verden, det greit å spørre om å ta bilde med deg? Så klart det greit å bare komme bort til meg og spørre om å ta bilde, om du vil snakke med meg, eller hva det enn du ønsker. Det veldig hyggelig å treffe nye folk. Det veldig mange også som ikke tør å komme bort og snakke med meg eller ta bilder. Så ikke vær redd for det. Ser du meg, kom gjerne bort og ta bilder og snakk. Hvis du ser at jeg for eksempel filmer, så setter jeg stor pris på om man ikke avbryter at jeg filmer, men bare kom bort og si hei. Kan du si hvilken plass det mye Pokémon her i Norge? Da jo Frognerparken et sted. Frognerparken, altså i Oslo, Frognerparken. Der det veldig mye Charmander, det veldig mye så klart Drowsy der. Men det også veldig mye Lure og Pokestop i Frognerparken. Hvis du ønsker å ha noe annet enn Charmander og sånne ting, så kan du dra ned til Aker Brygge. Der varierer jo litt, men det veldig mye sjømonster på Aker Brygge. Blant annet Magikarp, Goldeen, mye Tentacool. Du kan få Tentacrawl, altså hva jeg sier, Tentacool. Du kan også få Tentacrawl. Så Aker Brygge det veldig mye sjømonster, mens Frognerparken et sted for å farme Charmander. Hvor du fra? Jeg fra Thailand. Jeg født i Thailand. Jeg kom til Norge når jeg var 3 år. Og det en stund siden, så jeg på en måte norsk. Men jeg har da skal jeg si, asiat utseende ettersom jeg født i Thailand, men jeg har bodd i Norge hele livet mitt. Jeg bodde jo så klart litt i Sverige, jeg bodde 3 år i Sverige, men Norge, så norsk. Men fra Thailand. Litt andre rart snakking der, så jeg beklager for det. Hvordan det å være bak kamera på Truls torsdag og 99%? Å være bak kamera topp, topp, tipp, topp. Fordi jeg elsker å filme, jeg elsker å være bak kamera. Jeg må si at jeg synes det kul å være bak kamera enn å være foran, men nå har jeg blitt vant med å måtte være foran kamera til en viss grad. Men å være på et opptak av Trusetorsdag og 99% morsomt, fordi dere ser jo den redigerte og ferdige versjonen av Trusetorsdag i 99%, mens når jeg filmer da Trusetorsdag og 99%, så ser jeg alt feilene som skjer, om alle nye opptakene, og så hører på en måte alle svarene og så alle ting. Det liksom, det morsomt å se egentlig hvordan man filmer til hva resultatet er, fordi resultatet sånn, åja, det der, wow, blir det sånn? Så det veldig morsomt å være bak kamera, for du vet egentlig hva som har skjedd, men i redigeringen, som jeg sa, så blir det jo så klart noe helt annet, så veldig, veldig bra. Hva meningen med tatueringen din? Jo, nå skal du høre her. Jeg har en drage der, ikke sant? Og så har jeg en drage her, og så har vi en H her.
alle tatueringene jeg har betyr noe og har en mening. Jeg kan si først drager. Grunnen til jeg har en drage, det fordi jeg føler at drager sterke og modige. Og at drager tar vare på folk, eller på sine nære og venner, og ja, rett og slett hvem som helst. Derfor har jeg en drage, fordi min oppvekst har ikke vært tipptopp. Den har vært veldig hard, og jeg, som jeg sa, jeg ser dragen som sterk og modig. Så der har du hvorfor jeg har da dragetatueringen. H-en her, det for kjæresten. Så det betyr mine tatueringer. Så det ikke bare tatueringen som tatt, men tatueringen som betyr noe. Hvilke kamera anbefaler du for nybegynner? Jeg tror jeg hadde valgt en Canon 700D som en nybegynnerkamera. Det jo ikke verdens billigste kamera, men ikke verdens dyreste kamera. Det ligger litt som i mellomklassen. Det under 10 000 kroner, hvis jeg husker riktig. Så jeg hadde valgt 700D. Hvorfor evolver du ikke Magic Carpen din? Nå skal du høre her. Grunnen til at jeg ikke evolver min Magic Carp, det fordi, for det første, jeg liker å samle Magic Carp, det en ting. Men det andre at jeg prøver å få en Magic Carp som nærmere 200 combat power. Ettersom sist Magic Carp jeg evolvet var i 166, og får det der igjen, så er det 155. Og ettersom at Gardasen ikke kom opp i 2000 når den var på Magic Carp 1000, når Magic Carpen ikke var på 166, så vil jeg prøve å være så nærme 200 før jeg da evolver en Magic Carp. Så det grunnen. Det var alle spørsmålene jeg hadde for i dag. Jeg håper dere likte denne Q&A-en her. Hvis du gjorde det, så ta og like denne videoen her, eller hashtag tommel opp som jeg pleier å si. Kommenter her nede med hashtag spør Kasper, altså hashtag spør Kasper, og ditt spørsmål klart, så skal jeg ta og svare på det til neste omgang. Og har du ikke abonnert, så gjør du det, fordi da kan du bli en del av linselyser, så snakkes vi til en ny Q&A eller en annen video. Ha det bra!